TV2-programmet Sommerhytta ruller for tiden over skjermene. Under torsdagens episode var det flere ivrige seere som la merke til at det var noe annerledes ved programlederens ansikt. Nå forklarer Katrine Fossum hvorfor hun så hoven ut rundt munnen. Overfor Dagbladet sier nemlig programlederen at hun havnet i en mopedulykke som 18-åring, noe som førte til at hun knakk hele tannraden. Hun har dermed vært mye hos tannlegen og måtte rotfylle tennene hun knakk. Under sommerhytta-innspillingen hadde den ene rota blitt betent, og hun ble nødt til å gjennomgå en roteamputasjon hos en tannkirurg dagen før innspilling. Da jeg våkna så jeg at jeg var ganske hoven og blå, og det var mye verre enn jeg hadde sett for meg, sier TV2-profilen. Hun forteller at flere spekulerte i sosiale medier om at hun hadde glemt snusen, og så seg nødt til å avkrefte dette på Instagram.